President, vi står midt i to fundamentale miljøkriser, både klimaendringene og tap av natur. At arter og natur bygges ned er en like stor trussel som klimaendringer. Og naturareal er også i sterk nedgang i Norge, med tap av biologisk mangfold og utslipp av klimagasser som konsekvenser. Og derfor er jeg veldig glad for at vi rett før jul fikk et nytt globalt rammeverk for natur, og Høyre har vært tydelig på at denne avtalen må følges opp i Norge. Og vi venter nå på at regjeringen legger frem det som blir en mer helhetlig stortingsmelding om natur så raskt som mulig. Så selv om vi deler intensjonen bak noen av forslagene her i dag, så mener vi det er naturlig at det vurderes i den sammenhengen. Og da er det også verdt å nevne at Miljødirektoratet var nylig ute med en større tiltaksanalyse om arealbrukssektoren, og det er også vanskelige avveininger, men også en del forslag der som bør vurderes i denne større stortingsmeldingen. Høyre mener liksom grunnleggende sett at lokale beslutninger tas best av de som kjenner området, og vi mener at det er viktig med stor lokal handlefrihet for kommunene i areal- og samfunnsutviklingen. Samtidig så er det viktig å styrke kunnskapen om arter og økosystem, og gi kommunene flere verktøy, slik at de er i stand til å se helheten, vurdere verdien av natur som går tapt, og ta kloke beslutninger i sine utbyggingsprosjekt og arealbruk. For det har for eksempel stor betydning for det biologiske mangfoldet om kommunene tidlig i prosessen finner alternative traséer eller områder i stedet for å bygge ned karbonrik myr eller våtmark. Og det er viktig at de har tilstrekkelig kartlagt sin egen natur- og artsmangfold. Da er det både lettere å beskytte arealer som er viktige for karbonlagring, klimatilpassning, matsikkerhet, og blir også lettere for utbyggere og privat næringsliv å planlegge klokt tidlig. Det er derfor Høyre regjering innførte økologiske grunnkartet og la grunnlaget for det arealregnskapet som mange kommuner tar i bruk lokalt. I tillegg så har vi innført krav om klimagassregnskap for nye boligblokker og yrkesbygg, tatt i bruk økologisk kompensasjon som et virkemiddel, for eksempel i flere samferdselsprosjekt. Vi har satset på naturrestaurering, og vi har innført et forbud mot nydyrking av myr, som det var en periode Arbeiderpartiet og Senterpartiet forsøkte å reversere. President, prinsippet om at forurenser skal betale tilsier også at man bør se nærmere på avgift på arealbruksendringer som gir økte klimagassutslipp. Det er også en tråd med anbefalingen fra Torvik-utvalget. Det er flere praktiske utfordringer med en slik avgift, og Høyre er opptatt av at det samlede skatteavgiftsnivået ikke øker, så en slik avgift må eventuelt kompenseres, men det er verdt å følge opp det forslaget om utredning som Torvik-utvalget foreslo. Høyre ser frem til at regjeringen og statsråden legger frem sin stortingsmelding om natur i oppfølgingen av naturavtalen, og at det blir tøffe og gode debatter i denne komiteen neste år. Takk.